Da klokken blitt ett. Det onsdag 31. januar. Tiden flyr. Halleluja. Og da jeg tilbake direkte inne i Facebook-feeden din. Veldig hyggelig hvis du med her i dag. Jeg ser ikke riktig med en gang hvorvidt det noen som følger, så jeg antar at det noen der. Hvis du følger sendingen, så gi meg gjerne en tommel opp, eller skriv hvor du en akkurat nå, så jeg vet hvor du følger med fra. Jeg sitter da midt i Oslo, og her det ganske begredelig. Ikke noe finvær å rapportere om herfra i dag. Jeg vet ikke hvordan det står til der hvor det hos deg, så det så gøy å se at, sånn som forrige uke, så var det folk med både fra Rogaland og Nord-Norge og rundt omkring overalt, Lillehammer og... Så det hyggelig hvis du legger en kommentar om hvor du følger sendingen fra. Det kom til masse spørsmål og kommentarer før sendingen i dag, så det gleder jeg meg til å ta fatt på. Og hvis du har noen spørsmål eller kommentarer underveis, så det som alltid bare hyggelig hvis du vil legge en kommentar eller sende en spørsmål, så gir det svar underveis. Veldig bra, jeg så at denne, jeg prøvde å skru denne skjermen før der, ja, skal vi se. Jeg bare ser at jeg får skrudd denne skjermen i bakgrunnen der. Greit! Velkommen til denne livesendingen. Mitt navn altså Irina Li. Jeg journalist, forfatter, forlegger, kursholder, kunne sikkert slenge på et par ting til, yogainstruktør, tobarnsmor, selvstendig næringsdrivende. Først og fremst i denne sammenheng jeg jo forlegger og utgiver for denne fantastiske boken Spis deg fri, som kom ut i Norge høsten 2017 og har tatt landet med storm, kan vi si. Det som poenget at denne boken, skrevet av Dr. Susan Pierce Thompson, professor i psykologi, hun har rett og slett laget et kostholdsopplegg som gjør det mulig å spise seg fri fra overvekt, cravings og veldig mange kostholdsrelaterte sykdomstilstander. Så hvis du nysgjerrig på å lese alt og vitenskapet som ligger til grunn, så vil jeg på det varmeste anbefale å sjekke ut denne boken, som da selvfølgelig også kan lånes på ditt nærmeste bibliotek eller kjøpes i bokhandelen. Jeg kan legge ved en link her til som du enkelt kan klikke og bestille boken hvis du interessert i den. Og hver uke da så kommer jeg inn her i denne fantastiske livesendingen og tar opp et aktuelt tema fra Spis deg fri-metoden og svarer på dine spørsmål. Og i dag har jeg i forkant meldt at jeg vil si noen ord om hva som den optimale, hvordan man best kan planlegge sitt måltidsdøgn, hvordan man best kan fordele disse tre måltidene. Altså, det jo et av de bærende prinsippene for denne metoden, at vi bare spiser tre måltider om dagen. Og for et samfunn som kanskje vant til nå de siste 20-30 årene, det rådende prinsippet har jo vært liksom spist mange og små måltider, men i denne boken lærer du da hvorfor du burde gå tilbake til sånn som jeg spiste i hundrevis av år, nemlig tre ganger om dagen. Og det en vitenskapelig forklaring. Og da spørsmålet selvfølgelig, ok, tre ganger om dagen, hva betyr det? Når skal jeg da planlegge disse måltidene? Her kommer fasiten, som, eller i hvert fall min anbefaling. Jeg vil bare nevne også at jeg ser at både Olga og Krak Maren, Anne Merete, Astrid med så fantastisk, Jeanette, vet du, fra Stavanger. Hei, Irina, jeg sitter i bilen på vei fra Bergen til Stavanger. Veldig morsomt at du med, Jeanette. Jeg håper at du ser på veien og ikke på sendingen. Og Venke også med. Leser boken og spennende lesing, skriver Venke. Veldig hyggelig å høre, Venke. Hvis du har noen spørsmål, eller jeg nysgjerrig på liksom, er det noen du har stusset på, eller noen du synes spesielt interessant så langt, så meld gjerne tilbake. Og her har vi også min kjære kollega Inger legger ut en link her til hvor du kan kjøpe boken. Det supert. Jeg ser at det flere av dere som har skrevet
skrevet noen spørsmål, de skal komme tilbake til. Jeg vil først bare si, skal vi se her. Jeg vil først bare si noen generelle råd. Når det gjelder disse tre måltidene, så er det en fordel at de ligger spredt gjennom dagen med 4-5 timers mellomrom. Så jeg vil anbefale, mitt måltidsdøgn ser ut som følger. Jeg begynner med frokost klokken 7, og så går det 4-5 timer før jeg spiser lunsjen min. Da er klokken blitt gjerne 11:30, 12:30, 12:30, der omkring planlegger jeg lunsjen min. Og så 4-5 timer etter det igjen, så spiser jeg middag. Det vil si ved 16:30, 17:00, kanskje 17:30. Dette er ikke tidspunkter som er hogget i stein. Det er mulig å på en måte flekse litt på disse tidene. Så la oss si at jeg er invitert vekk til noen venner på kvelden, og jeg vet at maten kommer ikke til å bli servert før 7-8-tiden. Så prøver jeg kanskje å pushe lunsjen min frem til, ja, la oss si 13:30-2-tiden. Da har det gått nærmere 6 timer da, siden frokost. Og jeg venter da 6 timer til jeg spiser middag på kvelden. Men det optimale er hvis du kan planlegge måltidene sånn at det er cirka klokken 7-8 om morgenen, rundt klokken 12 midt på dagen til lunsj, og så siste måltidet ved 4-5-tiden. Det er den optimale løsningen. Og så er det selvfølgelig ikke alle som kan navigere etter den tidsinnstillingen. For eksempel sånn som Olga skriver her, ikke glem oss, også de som jobber nattevakt, vær så snill. Nattskift, og det var bra du nevnte, Olga, for det har jeg lyst til å si noen ord om. Det er som følger. Hvis du jobber nattevakt, så er det ikke mulig å gå gjennom hele den vakten uten å ha spist noe før du går på jobb. Så det som er anbefalingen da, er at du legger til et fjerde måltid den dagen du skal jobbe natt. Så la oss si at du har stått opp til vanlig tid, du spiser frokost, lunsj og middag som vanlig, og så la oss si at du begynner på nattevakt klokken 9 da. Så vil jeg ha lagt til et fjerde måltid, nemlig da en middagsporsjon. La oss si ved 11-tiden på kvelden. Hvor du da spiser et fjerde måltid, som i dette tilfellet vil være en middag før du går, eller mens du er på nattevakt. Nå vet jeg jo ikke hvor lenge ditt nattskifte varer, Olga, men la oss si at det kan være i utgangspunktet være nok. Da er det i orden. Da har du rett og slett fått mat nok til å klare deg gjennom den nattevakten. Hvis det nå skulle være slik at du da går på en 12-timers vakt og skal jobbe og være konsentrert og på en måte må være yte maksimalt gjennom alle disse timene, så vil det kanskje til og med være nødvendig at du legger til ett måltid til. Da vil jeg lagt til en frokost senere den natten og regnet det som neste dags frokost. Så la oss si at du da velger å legge inn en frokost, et frokostmåltid, for eksempel klokken 5 på nattevakten din. Så kommer du da hjem fra nattevakt, jeg antar da at du sover noen timer, og så fortsetter du den dagen. Når du igjen står opp, så vil jeg da ha spist lunsj og middag, og da er dag nummer 2 ferdig spist. Så jeg håper det var oppklarende, så i løpet av de 2 døgnene som da er gått, som dekker over den nattevakten, har du spist et ekstra måltid, som da vil være en ekstra middagsporsjon. Bra. Og så har Krak Maren, det er kanskje Maren som er fornavnet, sendt et spørsmål. Er det ok å starte, nei, unnskyld her da. Nå er det veldig, skal vi se, her står det. Jeg tror jeg har funnet løsningen på å stille den dårlige samvittigheten rundt mat. Tusen takk. Jeg kan ikke følge sendingen direkte, men har et spørsmål til dette med måltider og tidspunkt. Jeg jobber fulltid på videregående skole og har som regel lunsj rundt klokken 12. 3 dager i uken er jeg treningsinstruktør fra 17:30 til 19,
og ikke hjemme før 19.30. Jeg ikke spesielt sulten etter trening, så det vanskelig å ete en hel middag etterpå. Men det heller ikke gunstig å ete rett før trening, da det å trene med mat opp i halsen ikke spesielt behagelig. Har du noen tips? Skal vi se da. Man tror om det bare jeg som ser dette, eller om dette synes for alle. Skal vi se. Da altså spørsmålet som følger her. Det et godt spørsmål, Maren. Nå har jeg gjort noe litt sånn dumt her, men det får bare, jeg vet ikke om den store tekstboksen som dekker hele min skjerm synes hos dere, men det får bare være. Det jeg vil anbefale deg at du... Ja, Bente skriver her, vi ser den der teksten. Takk for at du gir beskjed, Bente. Jeg skal se om jeg klarer å få flyttet den. Det var jo ikke meningen at det skulle bli sånn. Skal vi se hvis jeg gjør sånn, da. Da kan heller Bente være borte i kroken her, her fra Målsel. Maren, det du spurte om dette med trening, jeg vil anbefale deg at du i utgangspunktet forsøker å holde deg til måltidsstrukturen. Igjen vil jeg anbefale deg kanskje å pushe lunsjen litt lenger ut, og ta den litt senere på dagen, og så rett og slett vente med middagen til du kommer hjem med 19.30-tiden. Jeg vil at du skal forsøke dette først, og du skriver også at du ikke spesielt sulten før trening, så jeg tenker at det en løsning som faktisk kan være mulig for deg. Så de dagene du trener, så vil jeg godt for den løsningen at du venter med det siste måltidet til at du ferdig med treningen. Ok, her har vi et nytt spørsmål. Da antar jeg at alle ser dette også, det helt i orden. Anne Merete spør, det ok å starte sent på dagen? Jeg spiser vanligvis frokost cirka klokken 10.30, så lunsj cirka 14.30 og middag mellom 19 og 20.30. Passer mitt liv, både med tanke på jobb og helger. Står opp klokken 6 noen dager i uken, men blir ikke dødssulten til frokost. Føler det blir mest ro på det hele på denne måten. Jeg stresser veldig om morgenen. Anne-Merete, jeg vet at det mange som ønsker å forskyve måltidsdøgnet på den måten du foreslår. Det ikke noe jeg i utgangspunktet vil anbefale. Og det flere grunner til dette. Metabolismen, forbrenningen, den har også en struktur gjennom dagen. Det handler om hormonbalanse og hvordan på en måte ting kjemisk funker i kroppen og hjernen og fordøyelsessystemet. Så det veldig gunstig hvis du kommer i gang med å få i deg mat og næring fra tidlig om morgenen når du faktisk i gang. Så jeg vil anbefale at du skyver og så fremskynder frokosten til at du kommer deg nærmere 7 eller 8 i hvert fall. Og jeg ser også sånn som du legger opp nå, så blir det veldig kort tid mellom frokosten din og lunsjen din, nemlig kun 3 timer. Det blir faktisk fra 10:30 til 14:30. Ja, det blir faktisk 4 timer, så det sånn sett ikke det den store faren, men det at du også spiser såpass middag såpass sent, gjør at du ikke har så mange timer igjen fra du har spist et stort måltid om kvelden, da, nemlig denne middagen, til du går og legger deg. Så det som du... Men selvfølgelig det bedre at du følger den måltidsstrukturen du selv foreslår her, enn at det begynner å falle fra hverandre. Så 3 måltider kjempebra at du får til. Så hvis dette det som funker for deg, så skal ikke jeg sette foten ned, men optimalt sett så hadde det vært bedre hvis du kunne ha skjøvet alt sammen frem med et par 3 timer. Og hvis det noe som jeg kommenterer, jeg vet at ikke alle som har sendt en spørsmål følger livesendingen, så det også alltid mulig å sende spørsmål og kommentarer underveis, enten i Facebook-kommentarfeltet, eller også sende en e-post til oss, så skal vi gi deg ytterligere svar om dette. Da kan du sende e-post til support@spisdegfri.no. Det kan jeg også få lagt ut en link til, så ser du den. Det var spørsmålet fra Anne Merete, og så la meg si det.
Det dette med det lange fastevinduet vi har fra middag til frokost. Vi spiser jo gjerne da dagens siste måltid ved 4-5-6 tiden. Og så spiser vi kanskje ikke frokost igjen før 7-8 tiden om morgenen. Da har vi altså en 12, 13, 14, 15 timers faste fra middag den ene dagen til frokost neste dag. Og denne dette lange fastevinduet utrolig verdifullt for den prosessen i kroppen som også heter autofagi. Og det handler om hvordan kroppen kan gå i reparasjonsmodus når den får en langvarig pause fra det å skulle fordøye mat hele døgnet rundt. Så det å ha en god stund, en god pause fra mat og måltider før du går og legger deg, selvfølgelig da også veldig gunstig. Skal vi se her? Ja, her har vi Jeanette, vet du, hun skriver her. Spiser frokost klokken 8, lunsj klokken 12 og middag 16.30. Dette anbefaler jeg. Sulten på kvelden forsvinner etter noen uker. Og det også min erfaring, Jeanette. Jeg veldig glad for at du deler dette. Fordi at det kanskje lett å tro at man blir veldig, veldig sulten på kvelden. Men det gjør man ikke. Og av samme grunn som jeg akkurat var inne på, så det noen ønsker å flytte det hele frokostmåltidet liksom til slutten på dagen, nemlig legge det som et kveldsmåltid. Det vil jeg heller ikke anbefale. På vektnedgangsmenyen så det også en grunn til at det kun korn til frokost, og ikke resten av døgnet. Det handler også om hvordan kroppen forbrenner dette, og fordøyer dette gjennom dagen. Så her var det masse bra, Heidi med fra Trondheim, veldig morsomt, det hyggelig å se deg Heidi. Jeg skal faktisk til Trondheim nå til helgen, delta på en konferanse der, så det gleder jeg meg til. Jeg litt spent på hva slags vintervær som venter meg i Trondheim, men jeg regner med at det bedre enn det sørpeværet som her. Dette var vel egentlig de viktigste tingene jeg hadde lyst til å dele om dette med måltider, og jeg skjønner jo at litt på de spørsmålene som har kommet inn her også, at dette et tema jeg helt åpenbart må komme tilbake til og snakke om flere ganger. Så vit at har du spesifikke spørsmål, det noe du lurer på, så kan du alltid sende en mail til oss på support@spisdegfri.no. De spørsmålene som kommer inn her i Facebook-feeden, enten i løpet av sendingen eller når opptaket ligger ute, vil også bli besvart. Så det vi svarer alle. Det vårt, det vårt hårete løfte, så det gjør vi så godt vi kan for å holde. Så med dette, hvis det ikke noen spørsmål her på tampen, så vidt jeg kan se, det ikke det. Så vil jeg bare takke for nå, og ønske velkommen tilbake onsdag. Hva blir det da? Neste onsdag, da har vi kommet helt til onsdag 7. februar. Da du velkommen tilbake. Klokken 1 jeg her. Håper å se deg også. Og så vil jeg bare ønske dere alle sammen en fantastisk uke, en fortsatt fin dag, og kos dere med de tre planlagte måltidene hver dag. Og der også min kjære kollega Inger sendt ut, lagt ut linken til e-postadressen vår, nemlig support@spisdegfri.no. Veldig, veldig bra. Takk for i dag, og så ses vi neste onsdag klokken 1. Ha det!